Okay, back to game. Tro det eller ei, vi skal fortsette å bygge på denne blokka, mens kobbelen står og koker i kar, så bygger vi på med stone bricks her. Og hvis jeg bare hadde visst hvor vinduene skal være hen, så hadde jeg spart mange. Men det er det ingen måte å vite på. Men det vi kan vite er at her skal han gå ut. Så det kan vi begynne med. Her kommer det en etasje ut sånn. Det vil si at den fjerde blokken burde egentlig vært over her. Nei, fordi at det skal være rett inn til gulvet. Ja, det kan ikke det. Og det, sånn kan det i hvert fall ikke være. Men når det skal være ut. Vi må ha, hvor langt ut må vi da? Forløpig 2. Ok, og da kommer det gå sinnssykt mye. Stone bricks. Da kommer det gå vanvittig mye stone bricks her. Og så skal veggene opp videre herfra. Yay, for her er det da et, ja, det er det faktisk. Det er det det faktisk er. Vi må bort her og kikke først. Først så tar vi opp de som skal her, riktig nok uten vinduer. Vi skulle hatt vinduene allerede nå, og vi skulle hatt dør, og vi skulle hatt mer kobbels, nei, stone breaks. Og der var det en, men det var langt fra nok. Men kom jeg opp på her etterpå? Nei, det gjør jeg ikke. Da må jeg til å dirtlifte meg. Skal vi se, kanskje det har bredt ferdig noe der borte. Hvordan? Ja, se sånn, ja. Men det må så langt ut på alle sidene. Det blir jo ikke så forferdelig mye mer bricks av det, men det blir mye nok bricks som det er. Og så kommer det en annen høyde helt til slutt der, og den har bare kommet til 24, og den har kommet til 40. Ja vel, men det er jo lett. Det er jo bare å gjøre sånn. 24 og 41 og er 64, sånn, så har vi 64 stone bricks til å jobbe med. Og så kan de bare stå der og holde på med seg selv. Nå skal vi se. Oppå her, eller jeg kan rett og slett bygge dem nedenifra. Og jeg skjønner ikke helt hvor det skal være plass. Jeg må grave det, for det er ikke plass til vinduer ellers. Sånn. Ut. To, ja. Er det likt det? Antagelig ikke, for jeg kan ikke se det her nedfra, men det, i hvert fall to skal det være. Sånn. Tre er det. Det er det samme. Se. Nå skal vi snart ta og dirte oss opp der. Det er faktisk et nytt ord, å dirte seg opp. Og den skal ikke være der. Den skal være der oppe. Sånn. Og her skal det da være vinduer på sett og vis, så her fyller vi ikke helt opp. Vi bare bestemmer oss for at her skal det være kind of vindu. Men det må være likt, og det skal vi fikse siden. Og så må det ut der på den andre siden. Dette blir ganske kjekt. Skal vi prøve å hoppe opp der? Det går ikke. Men det er nok med 3. Det er nok med 3 dirts. Jeg har jo 64 dirt til å gå til alt for den bort. Der! En til opp, og så boms. Ja, dette blir stas. Skal vi se. Dette blir stas.
Dette blir veldig mye en byggeepisode. Det får det bare bli, for så kommer vi, skal jeg gjøre mer off-cam-siden når jeg har anledning til det. I disse tider. Og så når jeg lager vinduer, så kommer jeg til å få flerne bricks. Se, det ble et skikkelig staslikt, en skikkelig staslig etasje, men det skal jo deles opp i tre leiligheter da. Men det blir store de. Det blir litt rare gulver fordi at, nei det gjør det ikke, for det skal være terrasser rundt der. Det er sånn de skal være. 19 av de, de er allerede oppe i 38, og 55 var veldig mye, og 59 er enda mer, sånn. Da kan vi lage mange. Stone breaks, og 34, og det går ikke opp i 4, men stone breaks. Nå skal vi se, vi må gjøre noe mer her borte, og så må vi tenke oss om hvordan det skal være. Jeg må grave ned sånn at det går an å se hele huset her, ellers så blir vinduene teite. Sånn. Nå skal vi se. Men da må vi først ha ut det som, den bredden. Vet du hva, jeg tror ikke det. Jeg tror dere skal få lov å være med og se på det. Der ligger kasernen og alt. Så skal vi gå ut sånn. Blir det rett dette her? Ja, det blir rett dette her. Dette blir flott det. Dette blir utrolig bra. Det mest krevende blir jo når dette huset skal få en slags inngang. For inngangen må ligge ut på, sant? Inngangen er ut på. Nå har vi kommet så langt. Fordi at det skal være en trapp. Der nede er det bare, der er det bare dør. Det er første etasje. Men her oppe er det da, her er andre etasjen, og den skal ikke være sånn, for det skal være terrasse rundt. Sånn. Så egentlig så skal den etasjen også være her inne. Hvordan blir det? Det må være tre høyder, ellers blir det ikke noe rom. Så må det være inndører. Her må være dør. For da går rett og slett, da går trappa opp til terrassen, og så kommer den inn fra terrassen. Og vi må ha lys, for månen har kommet opp. Nå kan vi stå her oppe og skyte på mobsen hvis de våger seg ut, og det gjør de ikke, det hadde vært. Hvis de hadde vært ordentlig modige, så hadde de spånet her midt inn på huset vårt, men der skal vi sove. Med en ny utsikt ifra en halvtenkt boligblokk, en boligblokk, ikke ett, der skal det settes opp den første seng. Og her er veggene, det er her veggene er. Veggene er ikke der ute. For det skal være terrasse der. De skal kunne, og den terrassen skal ikke være sånn, men sånn. Der oppe. Og de skal kunne, og så her må da vinduene være. Hvor langt inn var det? Må vi telle her. 1, 2, 3. Ok. Så teller vi inn fra der. 3, 1, 2, 3 fra veggen, 1, 2, 3 fra veggen, da er der utgang og vindu der. Og jeg har flere.
Haha. Utgang vinduet der, og så blir det bare en her, for her er den store utsikten. Der er ikke dør, her er dør. En, to, ja, men det skal være tre forskjellige leiligheter, nå må jeg ikke glemme det. Den leiligheten har sånn. En, to, tre, der, og to, tre der, vindu. Eller terrasse ifra den leiligheten. Da har den leiligheten ikke vindu her, og den har ikke utgang her. Det det mitt leiligheten som har. Henger dere med? En, to, tre, fire. Fire. Og så kommer skilleveggen. Og hvordan skal han dele disse leilighetene for at ikke de skal bli... Kanskje vi må ha to store leiligheter her, og de delte i, så, og de litt større enn de der nede, hvis det går an, for de der nede litt små. Og de deler vi her, det gjør vi ikke, for vi har ikke flere sånn. Vi hopper ned. Vi har mer stone bricks, så skal vi se hvordan det ser ut her. Oppå disse kan det stå, etter hvert stå men nå hadde jeg egentlig tenkt å bygge veggene opp fra utsiden der og så ha terrasse bare på toppen. Hvordan blir det? Da må jeg faktisk tenke meg om igjen. Da kan det være at jeg må tenke meg om helt om igjen. For da blir det terrasse, men jeg synes den terrassen var kule. Og så har vi en etasje til som har takterrasse. Sånn gjør vi det. Takterrasse gjør vi det. Og nå får vi litt mer stone. Og så skal vi gjøre litt til, og så skal dere overlate mye av den byggingen til at jeg kommer og gjør det helt for meg selv. Men dere må jo være med og dele disse leilighetene på sett og vis. Kan vi se, vi gjør denne episoden enda lenger, og vi bygger litt til. Og så skal vi si oss fornøyde for denne gangen, for det ser ikke ut som solen har tenkt å gå ned enda, og det ser ikke ut som jeg har tenkt å hoppe i liften min. Og her, hvis jeg deler den leiligheten her, de to, så kan ikke vinduet være der ennå. Men hva er det for en lyd? Og det er mørkt i første etasje. Ja, der har det kommet mobs nå. Jeg har ikke fakler i første etasje. Vi må ned før der spåne creeper og der nede. For det har vi faktisk ikke råd til. Og der er ikke, der er absolutt ikke dør. Kan vi se, ingen creeper. Og der var til, han har spånet med, han har spånet med fakler han. Det var en sprekefyr. Det var en sprekefyr, sånn. Da var det gjort. Da tror jeg at vi skal, jeg skal bare dele opp den leiligheten, og så skal vi bli enige om hvor utgang og vindu og sånn skal være. Her kommer den. Og sånn, dør. Da tar vi den der. For det må være likt. En. Dør. Og så må det altså her skal det ikke være vindu, men
der kommer den leiligheten, sant? Der kommer veggen, og så går vi inn en. Og så får han en plass, da får han vinduet ut der. Og så skal han få vinduet ut her også, men det skal vi komme tilbake til, for det er 3-3. Ja. Det blir 3-3. 1, 2, 3. Blir ikke sånn da. Det blir sånn. Det blir sånn. Det skal bare høyere opp. Da har vi tid med, her er skilleveggen mellom leiligheten, den burde ikke vært i, den burde vært i tre egentlig, sånn at de fikk en trevegg her inne, men det har vi fremdeles muligheter til. Og det er en ganske romslig fin leilighet med en terrasse som går helt rundt, og den kan til og med bygges ut hvis den ønsker det, og så kommer det opp en aldri så liten trapp etter hvert. Da skal vi se på det huset. Så skal vi vurdere om vi synes det, ja, det var ikke så lett å se enda. Ta tid etter, det var ikke mye, det var blitt forandret på en hel episode. Men til neste gang skal det være mye. Ok, ha det bra.